Thank you.
Thank you.
en søndag. I dag på en søndag. Da spiller jeg en låt til. Og så må dere huske at ting går galt. Dette et eksempel på ting som går galt. Men allikevel så prøver man å gjennomføre. Og det jo en bra ting. Peter Baden sier at ting går galt. Ting funker ikke. Det jeg helt enig. Jeg spiller en liten pianosak. Og så takker jeg for meg og ønsker dere lykke til med resten av dagen. Og så håper jeg at neste gang jeg skal spille, så går ikke brandalarmen I det jeg skal begynne. Og så stopper strømmen og sånn. Så ha det bra så lenge. Thank you.
Med det så må jeg bare takke for meg. Det noen ganger sånn at ingenting virker som det skal. Og I dag så var det en sånn dag, men likevel så tror jeg det flere som har hengt seg på her. Hele poenget med dette her at siden vi ikke kan spille sammen, så prøver vi å spille samtidig. Og det derfor dette strøm på strøm. Og jeg skal ikke unnskylde så mye at ting gikk galt I dag, men det var altså en brannalarm som gikk I det jeg skulle begynne å spille, så alt gikk til adundas. Men uansett, sånn kan det gå altså. Det var jo noe som skjedde som var greit også. Jeg veldig glad for at dere har sett på, og igjen, gi en stor applaus til Torstein Slåen og Fritjof Wesseltoft, og Sondre Pettersen og Robin Crawford og Øystein Trålsen som Mats Bergen og Bjørn Charles Dreier og Lena Nyberg. De skal få lov å få en rebound på det her. Vi skal prøve igjen senere. Ja, det må vi gjøre. Og det blir veldig gøy. Det må vi gjøre. Nå må dere ta vare på dere selv og vaske hendene og ha en helt strålende dag videre. Og så ses vi igjen. Takk for oss. Ha det bra. Takk for oss. Tusen takk for at jeg fikk være med på det her, Peter Baden, og jeg hadde også supermasse tekniske problem, men jeg håper dere som hørte på koser dere likevel. Så får vi, dette en prøve, det litt som å liksom skype for første gang, så vi får teste. Wise men say.